alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg Guro. Og jeg Nora Twins mamma. Og, eller mamma Nora Twins. Ja, mamma Nora Twins. Det her er første videoen i desember-bloggserien vår som heter Baking med mamma Nora Twins. I dag så skal vi lage... Jeg vet ikke hva du gjør, men... Nei, altså baking og baking, det er kanskje ikke så mye baking, men det bryr vi oss litt om. Vi skal lage en ostekake i dag, og den har vi tatt en liten sånn julevri på, eller vi har drysset litt jul på den, for å kalle det. For vi skal lage en pepperkake-ostekake. Vi skal komme opp med et bedre navn enn det, fordi at det er... Nei, jeg synes navnet er helt topp, ja. Det synes du, ja. Pepperkake-ostekake, for det er det det blir. Ja, da blir den kanskje hetende det. Men, i hvert fall, det du trenger, det er... 1 dl sukker, en pakke eller en boks med pepperkaker, 50 gram smør, 200 gram Philadelphia-ost, en boks, hva heter det her? En kartong med fløte, altså 3 dl. Vi trenger en boks med sitrongelé, men når vi lager den så skal vi bruke bare halvparten av vannet som står på pakka, og vi trenger en pakke med jordbærgelé. Nå skal vi lage deien, eller bunnen. Og da må vi jo selvfølgelig knuse alle pepperkakene. Og da kommer det til å bråke fælt. Og det regner jeg med at det skal knuses helt til det er helt fint, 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 fint. For det tror jeg det kommer til å bli. Ok, klar, ferdig, gå. Nei. Dessverre. Nå, prøv nå. Da prøver vi. Det her ble jo kjempe... veldig, veldig fint da. Nei og nei. Hei. Nå gjør mor allerede det hun ikke kan, og det er ikke siste gangen det kommer til å skje. Nå sa hun. Ja. Hva er det som egentlig skjer? Nei, det var bare den dingsbomsen oppi der som datt ut. Det gjør ikke noe. Hvis man ikke har en sånn maskin, så putter man peppekaken i en pose, og så... Eller så slår man det på benken og lager det fint. Da blir det jo litt grøvere, tenker jeg, at det da, men det går like fint det, for jeg brukte jo det med, når du bare bruker kjeks, så har jo jeg bare smuldret opp og knust kjeksen. Kjevle eller skje eller noe. Men dette her ble veldig, veldig fint, altså. Da har vi det smeltet smøret, som vi bare tar oppi her, og så blander vi det rundt. Blander vi rundt? Vi blander det sammen. Vi har funnet fram kakeformen vår, så vi har smurt den godt med smør. Og så putter vi da den knuste pepperkakene og sånn oppi det her. Og så skal vi presse det her ned. Og så prøver vi å lage så jevnt fordelt. Det lukter jo så godt da. Det lukter veldig godt. Det er lov til å bruke hendene. Vi endte opp med å ta litt mer smør oppi her, så vi, til slutt så ble det 70 gram med smør vi brukte til sammen. Vi skal nå ha 200 gram med smørost oppi bollen vår her. Mamma har oppi 1 dl med sukker. Det er da en halv kopp. Det kan vi også, hvis du har en halv kopp, så er det 1 dl. Sånn. Og så skal vi blande de her sammen. Det skal da ha en myk konsistens når vi er ferdige. Jeg mønner om litt sånn når du skal lage frosting til cupcakes og sånn. Dette vil jeg jo si at det er en myk konsistens. Ja, det er veldig myk konsistens, og det ble veldig... Yes. Ja, da er det tid for å piske fløte. Ja. Og nå er den fin og flott. Den ser jo så blank ut som bare det. Så nå bråker vi. Når geléblandingen vår er fingervarm, litt kaldere kanskje også, så skal vi blande den samme Philadelphia-osten og sukkeret. Så da heller jeg, og så rører mamma. Det ser veldig... Skiller det seg, eller? Nei da. Nei, det kommer sammen igjen. Da. Neste steg er nå bare å helle røra våre oppi over pepperkakeformen. Ikke pepperkakeformen, pepperkakebunnen. Nei, pepperkakebunnen. Løvlig, løvlig. Ja, men den, det la seg jo utover helt selv, den. Ja. Så må vi bare nå litt sånn. Så skal den her inn i kjøleskapet i cirka 1,5 timer før vi skal pynte den litt, kan vi kalle det. Da har vi lagd jordbærgeléen også. Nå skal vi helle det på toppen av kaka her. Proft, vet du. Og så er det inn i ovnen igjen. Ikke ovnen. Inn i kjøleskapet igjen.
i et par timer til i hvert fall. Får vi ikke smake før det har gått et par timer til? Nei. Vent da, vent da, vent da. Nå har kaka vår stivna, forhåpentligvis. Så nå tar vi en stor kniv og bare kjører den langs kanten. Eller litt innenfor kanten. Og da gjenstår det jo bare å smake da. På hvordan dette... Skal du bruke gaffelen under? Mesterverket ble. Ja, har du sett på maken? Det er ytterst her da. Nå holder ikke jeg i tallerken. Nei, jeg holder. Det funker. Det funker. Det funker. Funker. Men ta gjerne litt mer smør i bånden, folkens. Eller noe, er det noe annet man kan bruke som gjør at den binder seg? Mm. Jeg tror heller gå litt opp i smør. Sånn, bruk kanskje 100 gram med smør i stedet for 70. For da får dere en mye fastere bånd og mye klistrete bånd, og da holder den seg mye bedre. Men pepperkakesmaken med osten og krem, altså det er helt... Det er kjempegodt! Mm. Yay! Dette er en hit, altså! Sånn er vi snart. Fotografen får smake også. Nei, men da sier vi tusen takk for at dere så på. Tusen takk til mamma som ble med. Vi har lært noe nytt. Så ses vi neste søndag for en ny Bake med Mamma Nora Twins video. Ha det! Ha det.